det at de I går har vært I Bodø og... Denne Romsdal... Og slått BHK. Jeg ser bare det at det nesten kaos her. Dere fikk den siste kampen, Jørg. Hva du tenker? Tromsø-treneren, han sier dere favoritter. De slo oss jo med to mål innledende, så jeg vet ikke. Det nesten ikke mulig å prate her da, men føler du at det tid på revansj nå? Ja, absolutt. Vi skal bare avslutte denne samtalen her, for det går ikke an å prate. Frank avslutter med ho, Lene Romsdal. Jeg skal ta lagoppstillingen til Bull City igjen til 18-årslag. Det nummer 14 Benedikte Heggelund. 7 Johanne Romsdal Lian. 5 Johanne Nikolaisen. 6 Julianne Flermoen Paulsen. 1 Kristin Tangvik. 11 Lisa Lampe Hagberg. Nummer 12 Marianne Fossli Hekkele. 9 Marianne Johansen. 13 Oda Bellika Kjempenes. 3 Therese Heggheim. 4 Tonje Tauselv. 10 Vera Nilsen Nordøyde. Ja, det var de spillerne, og så har de da Lene Romsdal og Grete Kajsa Olsen som trenere. Og det her spillere som født I 97 og 98. Ja, og kampen I gang. Tromsø har hatt avkast og oppe I sitt første angrep. Her kommer en kantovergang helt fra venstre ving. Legger seg inn med to streker. Den prøver seg på en sperre, men Bull-forsvaret henger med. Passivt tegnet kommet allerede. Og få en rask avslutning fra Tromsø. Den kommer. Tromsø spiller nummer 18, Ingvild Stålhand, som ser passivt tegnet og som blir tvungen til å ta en ikke for alt for god avslutning. Ingvild Stålhand, ja, det sikkert datteren til mor si, hun Inger, som jo var faktisk her I Alta, spilte håndball på, vi må være tilbake på 80-tallet, tror jeg. Da, og Inger var en veldig god håndballspiller og var flere sesonger her I Alta. Så har Bull hatt en avslutning. Det var hun, Johanne Romsdal-Dian som forsøkte seg med et skudd, men Tromsøs sin keeper nummer 12, hun, Pernille Wold Kaspersen, var fint nede og redda den. Tromsø I angrep. Jeg tror du bomma litt der, men for det Tromsø som I angrep. Eller var du på forrige angrep? Jeg var først der. Du var enda på forrige angrep. Det jeg som ikke henger med her. Men det I alle fall Tromsø som I angrep nå. Det vi enige om. Også snappe Bull av ball. Og Bull kan gå I angrep. Det spilt I snart to minutter, og det står 0-0 her. Innspill til strek, men Tromsø fanger den, men... damelaget til Bull I 2. divisjon. Det ble det utvisning her på unge Stålhand. Ja, Ingvild, to minutter på Ingvild Stålhand. Ja, mange av disse spillerne jo 97, den gode 97-årgangen til Bull på jentesiden, som jo etter hvert også kommer nå over I dame-senior handball. Jeg spiller fra Tromsø. Ja da, og det jo bra. Det jo bra det at de fortsatt med. Det nummer 4. Det jo Tonje Tauselv der som prøver seg, men keeperen til Tromsø redder, og så det Tromsø som kontre, og så går den I stang og ut. Ja, og da det fremdeles 0-0. Det har vært skuddforsøk, men keeperne har også tatt det som har vært. Bull med en spiller mer, kommer Johanne, og Johanne Romsdal-Lian sørger for 1-0-ledelse for Bull. Hun gjør det. Det gikk godt å være 3 minutter før det første målet kom I kampen. Tromsø utålmodig I angrep, tar en alt for tidlig avslutning, en avslutning som gjøres uten å bearbeidelse I forkant. Kommer en del kryss fra Bull. Johan spiller helt ut til kanten. Den går via stolpen og ut. Bra ja. Opprulling. Veldig bra, veldig fint utspill der fra Johanne ut til nummer 9, Marianne Johansen. Men I stanga ble den avslutningen. Ellers det jo taktisk av han godeste
treneren til Tromsø da, som overlater et klart favorittstempel til Bull, og så har de da slått dem innledningsvis. Ja, det er nesten som, ja, der reduserer Tromsø. Det spiller nummer 9, Marte Kristoffersen Lysnes, sannsynligvis datteren til treneren. Det er omtrent som å være på herrehåndball, der sier man at man er skadet og ikke er klar, og så møter man mannsterk opp likevel. Ja. Viktig å også gi de andre et favorittstempel. Bull i angrep. Pen finte der fra nummer 10, Vera Nilsen Noreide, men skuddet må gå i mellomstengeren og ikke på yttersida, som det gjorde denne gangen. Da er det fortsatt 1-1, altså en veldig målfattig kamp i jente-18-årsfinalen. Godt forsvarsspill av Bull. Ja, vi har blokka og ut, og det er vel jo Therese Heggheim som blokker den. Får kredd for den av sine lagvenninder. Ja da. Tromsø i angrep, ser signalet på en venstre. Her ser vi at kanten kommer over. Plasserer seg to inne på streken nå. Får ikke noen effektiv sperre, og i stedet for så er det Bull som fanger den. Røsje, og setter en trygt i mål. Ja da, det jo Marianne Johansen som hadde sin forrige avslutning stang ut, og nå var den i mellomstengeren og i mål, og Bulle det da 2-1. Innspill til strek for Tromsø. Og, det er nok en 7 meter, ja. Ja, Bulle inne og dekke, og en 7 meter er greit. Ida Haugan gjør seg klar og taler den. Eide Hent skytter. I mål for Tromsø, og utligning til 2-2. Ja da. Helt sikker 7 meter det der. Sender keeperen en vei og ballen en annen vei, motsatt vei. Så da er det uavgjort her. Therese Heggheim som prøver seg fra venstrekanten, men hun blir pakket godt inn, og hun får et frikast. Bull i etablert spill. Vi ser Johannes signalisere at vi skal ha et eller annet fra venstre. Her kommer hun, Therese, springende over. Bull med to streker inne, sperres ned, og Vera går igjennom og skyter. Der ser vi at det kollektivet fungerer, og sperret åpner rom. Jo da, det er klart at de her jentene, de har spilt sammen i mange år, og de trener jo på et normalt sett høyere nivå enn det her. Og da klarer de å spille på det, så bør de jo kanskje klare å ro det her i land nå. Selv om det er, ja, vi vinner 11 minutter igjen. Og vi minner jo på at det var Tromsø som vant kampen i den innledende spillet i denne turneringen. Tromsø er fullt lag. En Bull står veldig bra i forsvar. Passivtegnet kommer. Må vi ha en avslutning, og den kommer stang ut. Nummer 22 var det som tok stang ut denne gangen. 22 Hedda Gamst. Kommer hun Therese fra kant, men den avslutningen går over. De har det liksom så travelt, synes jeg. Det tåler mye mer bearbeiding før de setter inn de mulighetene til å avslutte. Men ok, det er vel ikke bare å spille her ute. Tromsø fortsetter sitt angrep. Prøver å bryte igjennom, men blir låst opp. Frikast. Veldig bra forsvar, Bull, egentlig. De er ganske solide der bakover. Så vi ser da om Tromsø klarer å bryte opp. En veldig bra kryss og fin nydelig scoring om nummer 9. Ja. Marte Kristoffersen Lysnes. Det var en god kollektiv bearbeiding, men det var jo ingenting å si på det utsøkte skuddet. Den lå ganske langt opp i vinkel. Ja da, kjempeflott avslutning. Blir det brøyt på Bull? Det er jo Tonje Tauselv som
är lite för aggressiv i angreppet sitt. Tonje som opprinnelig kommer från Honningsvåg men som nu spelar med Bull. Ja, man hör det på namnet att hon kommer från Honningsvåg. Signal på att vi får en bevegelse från vänster. Kör lite övergångsspel Tromsø. Ligger med två streckar nu. Får vi ett inspel men får hög risiko på det. Bull i kontring. Ja, lite dålig passning och lite dålig mottag så då är det Tromsø som vinner tillbaka. Och det är liksom jag savnar det här, alltså det är tydligt blivit väldigt populärt nu att köra övergångar och lägga en spelare in på streck, alltså så du har två. Men jag savnar lite sån engagemang då för de här som går in och inte spelar streck till vanligt. Alltså de måste ju vara intresserade och få tag i den banan så att sträcka sig lite och jobba för att komma sig fri. För de skapar ju ofta obalans. Ska vi se om Bull får något ut av den kontringen. Bra i försvar av Ingvild Stålhang. Tar tempo ned och Bull är tvungen till att starta helt på nytt. 3-3 är ställningen. Jag har 8 minuter igen av finalen i jenter 18-klassen mellan Bull och Tromsø. Ja, det är ju jämnt. Det är jämnt och det görs fel. Det görs fel bägge vägar och då är det också förhållandevis målfattig 3-3. Får ett frikast. Gult kort. Ja, nu säkert en melding som kom till domaren om att spelaren mente att något annat hade skett än det domaren hade sett. Ja. Det kommer ju några meldinger under race. Lite labert tempo i kampen syns jag egentligen. Ja, det är lite som den här förra finalen så tror jag. De är väldigt usikre på hur de står. Och så är de lite präglade av tidens allvar eller stundens allvar. Och så nog ett stangskudd här. Ja, det var en fin rushpassning fram men den går i stolpen och går ut över sidelinjen och det är Tromsø som igen har boll möjligheter till att komma föran. Det var nummer 9 Marianne Johansen som hade sitt andra stolpskudd. Fin räddning av Kristin i allt av sitt mål, Kristin Tangvik. Ja, det bølger fram och tillbaka utan att det blir så mycket mål utav det. Det är för de har nog sina möjligheter. Men 3-3, ingenting avgjort. Kanske vi får första förlängelsen här då i den här kampen. Och Therese, en tufft försvarsspel av Tromsø. Ja då. Stoppa den genombrudet. Väldigt väldigt bra försvarsspel. Flott inspel till till streck. Resulterar i en 2 minuter igen på fröken Stålhang. Ja. Sin andra. Det var hennes andra, det är kanske lite strängt dömt då, men okej. Okay. Hon hade en från förr och då må man kanske vara lite mer försiktig i nästa korsväg. Therese Heggheim, 7 meter. I mål. Fører Bull opp i ledelsen, 4-3. Det er det, og det var en meget pent 7 meter. Kippen går en vei, og ballen fyrte den motsatte vei. Så da står det 4-3, som sagt, til Bull. Og det kan jo bli et viktig mål det her. Det er fattig, målfattig finale. Skudd fra Tromsø går i stolpen. Det så er man inne i målgården og henter retur, så blir det Bull sin ball. Bull med en spiller mer, et mål foran, 5 minutter igjen å spille. Gode kryss nå i forkant, men blir tvungen til å starte på nytt. Oi, veldig bra. Veldig bra Therese Heggheim der, hun... Det åpner seg. Nå sørger litt for det selv da, med en første passningsfinte, og så drar hun seg bare igjennom der midt på banen. Så. Ja. Men det oser bestemthet ut av den avslutningen hennes. Ja da, det gjorde det, så det var veldig bra. 5-3 til Bull. Kan ha festet et grep nu på kampen. Tromsø med en spiller mindre.
virker litt usikker på hva den skal gjøre, men et bra underhåndsskudd fra Martin Kristoffersen Lysnes. Sørger for at de kapper inn på stillingen 4-5. Ja da, det er ingenting som er avgjort her, så det er enda 4 minutter igjen, og Tromsø får ballen igjen. Ja, det er kantavslutning fra Lisa Lampe Hagberg, men den gikk til side for mål. Tromsø med ballbesittelse, fremdeles 1 i undertall. Skårte på en bra underarm sist. For, ja, nå er Tromsø fullt lag. De roper det, ja. Nå kommer hun inn igjen, og Ingvild. Vi ser om de klarer å skape noe ut av det her, da. De må jo ha et mål. Det er nummer 22 som tar ansvar, men det går via blokka og til et hjørnekast for Tromsø. De er da fortsatt i angrep. 3 minutter igjen. Passivtegnet kommer. Ja. Må ta en avslutning, og den blir for enkel. Ja da, den blir for enkel. Det er liksom, hun blir tvungen til å ta den avslutningen, og det er lett match for Kristin Tangvik i bullmål å ta den. Kommer og Johanne. Nydelig innspill til Nikolaisen, og putter den sikkert i mål. Ja. Det er veldig pent innspill, sant? Hun skjuler det innspillet godt, og det er helt klart det er innøvd. Det der har de gjort hundrevis av gang. Vi fikk ikke snakke om tusenvis av gang. Og det er trent på det og brukt det i kamper, så det er veldig, veldig pent spill. Kan ha vært avgjørende, for se her nå om Tromsø får en scoring og kan klamre seg til et håp om å få kontakt. Bull står fint i forsvar, jobber inne flat 6-0. Jeg tror Tromsø er avhengig nå av å få en scoring her, og det gjør de. Nok en gang er det spiller nummer 9, Martin Kristoffersen Lysnes, og nok en gang er det underarmen som viser seg å være effektiv. Ja. Et mål bak, 2 minutter igjen. Ja da, da henger de med her. Da får vi en spennende avslutning. Martin Kristoffersen Lysnes. For Bull handler det nå om å være precis og utnytte den tiden de har gått. Det er sant, direkt. Ok forsøk, men kanskje litt for tidlig. Kanskje litt tidlig. Hun prøver å gjøre det selv. Hun har vært både dyktig og heldig tidligere, hun Therese, men denne gangen så er Tromsø-keeperen med. Tromsø da i angrep. Ligger under med ett mål. 1 minutt og 20 sekunder igjen. Skåring her vil jo virkelig sette fyr på nervene. Ja, det gjør det. Oi, det er vel en frikast. Et frikast. jeg var nesten, skulle si at det var 7 meter opp til hun innenfor, men den startet vel ut på yttersiden av den handlingen der. Vi er inne i kampens siste spilleminutt, og vi får en avslutning, og den går til sies for mål. Det gjør det. Det gjelder egentlig for Bull å bare bruke tida litt. Det var kanskje den siste muligheten, men jeg synes også nummer 22 på Tromsø, hun har tatt mye ansvar ut på her i den finalen. Og det klarte ikke bare å lykkes det på tampen av en lang turnering, men er litt sliten. Ja, Bull spiller. Therese gjør et utfall for et frikast. 26 sekunder igjen av kampen. Kommer jo Therese igjen, over til Johanne. Det er blåst frikast. 18 sekunder, de bare lar tida gå. De er klart til Bull, de kruser det inn her nå med å... Passivtegnet kommer, 10 sekunder igjen. Johan skyter den over, viktig å få en avslutning i hvert fall, får ikke brudd imot. 5 sekunder igjen, og så snapper hun frøken Nikolaisen der. Men ja. Får den ikke mål, men uansett, seier til Bull. 6-5 over Tromsø. Ja, det gjorde det. Du sier det sånn at Bull var det laget med færrest feil på tampen av denne kampen, og det gjorde at de kunne vinne da jente 18-årsfinalen og den siste finalen i årets Alta-turnering. Jeg skal takke for meg, så skal jeg gi ordet til sjefen selv, Frank Halvorsen. Han skal få lov å avslutte denne sendingen til Radio Alta-posten.